Jeg mistenkte vel ikke egentlig at noe var galt. Jeg hadde vært hos fastlege, gjerne hatt litt vondt i ene siden av magen, uten at jeg... En har jo alltid litt vondt da, her og der. Den dagen jeg fant ut at dette var et eller annet som var galt, så var jeg på do, og det kom massevis med blod. Fra da så ble jeg tatt kjapt inn på sykehus, og så gikk forløpet sin gang. Symptomene på nettkreft er relativt uspesifikke og diffuse. Og vi steller jo først og fremst med nettkreft i bukhulen, da, i tarmsystemet. Men det er smerter, ubehag, endret tarmfunksjon som er liksom de første symptomene. Så ble jeg operert i begynnelsen av november. Og etter da så hadde jeg følt meg friskere. Det tok litt tid før jeg ble sleit mye med kvalme, oppkast, holdt ikke på mat og slike ting. Men når da først jeg gav seg, så hadde jeg følt meg frisk. Hadde ikke noe vondt i operasjonen. Jo tidligere svulsten kan bli diagnostisert, jo større muligheter er det for å operere vekk svulsten og bli helbredet. Og det er operasjon, altså kirurgisk behandling, som er det som er den viktigste behandlingen hos de som vi kan operere med mål om å bli helbredet. Etter 8 uker så tror jeg jeg traff på en av kirurgene i en slalombatje. Han syntes gjerne at det var litt tidlig å stille på en slalombatje da, men jeg var frisk og jeg kjente at kroppen fungerte. Nei, jeg gjør det akkurat som jeg gjorde før, det gjør jeg nå, så det har ikke vært noe. Det har ikke gjort noe som helst med aktivitetsnivået.